Det her er mitt nye headset, Logitech Astro A50X. Så helt siden jeg startet YouTube-kanalen min for 16-10 år siden, så har jeg alltid brukt Astro. Altså, har jeg prøvd konkurrerende merker? Ja, det har jeg, men jeg kommer alltid tilbake til Astro. Rett og slett for det er Rolls-Royce, altså det er det beste. Så det er sikkert veldig nysgjerrig på hvorfor jeg digger Astro så utrolig masse, og hva er det egentlig som gjør Astro til Astra. For det første så er det at de har sinnssykt lang batteritid. Ok, så nå som jeg snakker så sinnssykt mye om Astro, så må jeg selvfølgelig ta oss og kjøre på med en giveaway av det headsetet der. Så du kan vinne ditt eget Logitech Astro A50X headset. Alt du trenger å gjøre, jeg skal gjøre det så enkelt. Gå under videoen, ta oss og like videoen. Det var drittøft, og vi har nådd over 100 tommel opp. Og så får du ta oss og legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva ditt favorittspill er. For eksempel, mitt favorittspill er Minecraft, Overwatch, Call of Duty, altså you name it. Og så følg med på resten av videoen, se hvor rått det headsetet her er. Altså, jeg kan telle på én hånd, jeg får kjenne på hvor mange ganger jeg har gått tom for strøm på min Astros, og det er virkelig ikke mange ganger. Det er så enkelt som det her, jeg tar om headsetet, putter det i basen, det er det selvfølgelig skal ta seg vær, og så lader det automatisk. For det andre så er det selvfølgelig mikrofon. Som når jeg gamer gutta, så bruker jeg selvfølgelig mikrofon som jeg har på headsetet her. For det er det enkleste, og det er også kåret til å være det markedets beste. Men selvfølgelig, altså når jeg lager YouTube-videoer eller livestreamer, så bruker jeg selvfølgelig min Logitech Yeti Studio. Og den her kjenner du på at det skjer mer av, det garanterer jeg. For det her er seriøst en helt sinnssykt bra studiomikrofon. Og det som også er nytt da, det er at jeg kan ta og skifte mellom alle plattformene som jeg har. Som vil si PC, PlayStation 5, Xbox og selvfølgelig Bluetooth-mod. Sånn som jeg kan altså koble den opp på telefonen min. Og jeg bruker fast å gjøre det. Det er ganske artig. Hvis noen ringer meg, så trykker jeg på Bluetooth-knappen, og så connecter jeg til telefonen min, og så kan jeg bare ta en mikrofon, og så kan jeg snakke. Det er dritladdis. Så headsetet har jo også lightspeed, så vi ser at lyden den reagerer seriøst på millisekunder. Det er null delay whatsoever. Og selvfølgelig, det er fantastisk bra lydkvalitet på headsetet her. Og det er det største grunnen egentlig på hvorfor jeg har headsetet også. Det er for at lyden er seriøst, den er upåklagelig. Den er dritbra. Og spesielt også når jeg har dratt inn Dolby Atmos det her også. Du kan customise lyden på akkurat som du ønsker. Om du ønsker mer bass, om du ønsker mindre bass. Altså, du bestemmer. Det er du som er sjefen her nå. Så vi skal gjøre det jeg kan best, og det er selvfølgelig å game. Jeg skal ut på spillmodus nå på Dolby Access på Astros mine. Så kom igjen da, bli med. Så det er en ting som er veldig undervurdert, så er det rett og slett lyd. Altså, god lyd kan også forbedre din spillpresentasjon. Som vi sier det alt. Altså, om jeg kan høre mine spillere eller spillere, om de er under meg, eller bak meg, eller ved siden av meg, så er det så, altså, det er så mye bedre enn å ha et bra headset, bra lyd, kontra det å ikke ha det. Så jeg skal kjøre på med å prøve egentlig å være litt en stealth, da også prøve å bruke egentlig headsetet egentlig mer, prøve å bruke lyden litt mer enn det på en måte jeg liker å kjøre egentlig litt mer aggressivt, hvis du ikke skjønner hva jeg mener. Nå gjør jeg den rett inn her. Han døva der, ja. Han spawner borti der nå. Sånn, nydelig. Prøv å rotate det, trenger ikke å rotate det i det hele tatt. Prøv å få til neste, og nummer to. Åh, herregud! Jeg hoppet rett foran, vet du. Nå er det som plukker opp dog tags. Pør se her nå. Her har vi han. Han der hørte jeg faktisk ikke. Nå er det en par igjen. Ja, det er den samme fyren faktisk. Nummer to, fint. Åh, der kom han, ja. Han hørte jeg bare gikk opp trappa, men jeg trodde det var en team mitt, ettersom at jeg nett på spawn her, men det var det overhovedet ikke. Prøv å få han på long range også. Det var mye skudd, ass. Ja, ja. Emmen er jo ikke så veldig bra heller akkurat, så det er ikke noe skutt over. Så det ble utrolig stilt, og jeg begynte også å få noe som heter Packet Burst også, ved en eller annen rar grunn. Aner ikke på hvorfor jeg begynte å få det. Det ble veldig stilt her, og nå bør jeg i hvert fall ta oss og høre en eller annen person, eller skje en eller annen person, ass. Han er. Jeg vant. Ja da. Haha. Flere. Kanskje en flash her nå. Kjører på. Står det en Batman landet på, da, med Frondi. Og der var det en som lå. Jeg visste ikke at man ikke kunne gå der, eller? Ja, ja. Uansett. Artig. Uansett. Kjører i hvert fall på med en liten fun fact her nå, når dere sitter og gamer. Hjernen, den går i høyre, den kjører i høyre. For det er ingenting som bruker mer hjerneaktivitet enn når dere sitter og gamer. Så selvfølgelig, dere blir jo bedre i det motoriske evnene. Dere blir bedre til å multitaske, dere blir bedre til å takle stress. Så hvis vi får han der, så blir jeg også veldig glad. Og det blir ikke, for jeg er et veldig, veldig dårlig spiller her, og klarer å bombe på han der også. Det er jo jævlig unfortnett da. Men vet du, jeg har i hvert fall ned på toppen der, så da får vi tatt ut han der på all. Og så blir det en longshot også. Deilig. Fantastisk. Men det skjer så insane masse når man sitter og gamer at det er helt vilt. Ja, nå er det en liten luring her da. Den kommer til å komme ut der da. Og han,
Han visste på hvor han var nede, fyren der. Står rett oppi her da, med den luringen der. Fikk jeg begge to? Jeg fikk bare igjen. Var det veldig sitt med å høre skytingen komme hitover, som sier at det er den luringen her. Prøver i hvert fall bare å reloade her nå. Skjønt, ta meg. Ja da, jeg fikk en. Wow, Jesus Christ. Nei, og så flasher jeg meg selv. Du kødde. Kom igjen nå. Eller plukke opp den her i hvert fall. Prøve den. Wow, den har voldsom high fire rate på. Ja da, jeg hører at den går på siden. Jeg vet jo ikke det. Men altså, det må jeg virkelig si. Altså, enkelt, det er det jo overhovedet ikke. Om det er bedre, ja, absolutt. Altså, det er noe liksom du får tweaker litt ned på lyden, som jeg skal ta vise etterpå nå. Og så får du gjøre det enda bedre. Men fy flate, det er så mye som skjer på en gang. Men om det er bedre, absolutt. Så det å ha god lyd, det er veldig viktig. Men man må også tweake litt på hva er det egentlig man gamer, og hva det egentlig man gjør. Altså, skjer man en film, så vil man selvfølgelig ha litt andre settings. Men det jeg skal ta oss og gi dere nå, er en liten hemmelighet, og det sa jeg til dere da. Og her er min lille hemmelighet, og her er min lille equalizer. Og den her er da frekvensområdet, hvis jeg sier liksom på hvordan på en måte headsetet fungerer i form av lyd. Så du sier at jeg har bassen, da har jeg skudd opp litt randre. Midtonen har jeg tunnet litt randre ned, for at jeg trenger ikke å høre så mye midtonen også. Men også høyen her også, den har også skudd litt randre også, bare for en måte å høre enda mer på en måte. Det er litt mer sånn, litt mer fyldig på en måte. La oss si at du har fløter med smør opp en gryterett eller en suppe som blir mer fyldig. Det samme fungerer den her også. Bassen er selvfølgelig for footsteps og hvordan man hører det, og så er selvfølgelig høyen som kombineres med liksom på hvor det er da. Og midtonen er liksom en sånn all in general på en måte. Men i alle fall, det her er min IQ. Du finner også på Logitech G-Hub markedet hvis du er interessert i det, og hvis du selvfølgelig vil ha det. Men utover det så vil jeg si tusen takk til Logitech som har vært med og sponset videoen her, og som selvfølgelig, altså fy flate jeg for noe sinnssyke gode headset, altså jeg gleder meg sinnssykt hver gang til jeg skal game til å ta på meg rett og slett her, for her er Stereos Primavera, det er Rolls-Royce av den beste lydkvaliteten man kan få. Så om du noen gang har tenkt på kanskje et nytt headset, så kan jeg varmt anbefale deg et Astro headset, virkelig.